Hei, velkommen til nok en video. Anders Solmær, og du ser selvfølgelig på Fotballskills. Du ny på kanalen, trykk på abonnentknappen med en eneste gang. Gi videoen også en like når du først i gang. I dag skal jeg ta turen til Sørlandet, nærmere bestemt Arendal, og jeg på det som heter, hva heter det? Stunes stadion. Her skal jeg møte en YouTuber, en legende, og vi skal selvfølgelig teste han i Fotballskills. Vi må med treningen. Fullt navn. Han Roger heter det. Mer enn det får du ikke. Nå kan du skrive på skattemeldinger nå, men jeg driver med trening. Jeg har gjort det mange ganger, håpet lengde. Jeg fikk veldig langt. Ladies and all will be in a bit. They will be around. Ta imot Johnny Boy! Hey! Hey! Velkommen til Fotballskills. Tusen takk, tusen takk. Ja, bra trent, sier jeg. Ja, denne kroppen her, den kommer ikke gratis. Nei. Jeg har gått på fotball 3-4 ganger i mitt liv. Ok. Totalt 2 uker til sammen. Mye streetfotball, altså. Ja, sånn driblinger og sånn, ja. Ja, ja, ja. Der går du inn, da. Den er klar. Den er klar. Jeg ble valgt sist hver gang. Uff da. Men... Det var jeg som gjorde at vi vant. Ja, men det er bra. Har du noe favorittlag? Det kommer an på den gjengen jeg sitter med. Ja. Hvis de er for Liverpool, så er jeg for Liverpool. Ja, ok. Eller noen ganger er jeg det motsatte, da var jeg for å lage litt dubbel. Jeg var faktisk sinnssykt god til triksing før. Men nå, det vet jeg ikke, men jeg var god før. Jeg har overbevist meg selv om at på det beste så kunne jeg holde på så lenge jeg ville. Jeg tror jeg har vært oppe i 100 år nå, kanskje. Jorda rundt kan jeg, ja. Og så kunne jeg den der. Oi, oi, oi. Nå er det mye prat, så jeg tenker at vi skal bare teste litt. Ja, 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 ja. Se litt hva du får til. Ja. Er du klar for det? Jeg er klar. Vi kjører på. Jeg er klar. Ja, se her, ja. Oi, oi, oi. Ja. Ja, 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 nesten. Skal vi se, da? 1, 2, 3, 4, 5. Ja, ja. 9, 10, 12. Se her, da. Oi, oi, oi. Nei! Hvilken rekord må jeg slå nå? Vi har en sånn 30-sekunders challenge. Flest touch på 30 sekunder. Ok. Klar, ferdig, kjør! 6, 8. Ja! 28! Det er bra, det er en av de bedre vi har hatt med. Fy søren, det betyr mye. Jeg så du prøvde å legge ballen på nakken i sted. Ja, skal vi prøve det? Kan du prøve det? Jeg er for sterk. Ja, du er for sterk. Du har for mye ryggmuskler. Ja, ja. Det er vanskelig. Ja. En trikseball. Nei. Kan du bruke både til triksing og til fotball. Tusen takk. Munnarpe. Ja. Doing, doing, doing. Linken i beskrivelsen på alle mine videoer. Ja. Så det ser dere. Ja, vi legger en link i den beskrivelsen her også. Ja. Gå inn og kjøp alt. Kjøp alt. Ja. Stein, saks, papir. Jeg starter. Du starter? Ja. Jeg går i mål. Når jeg sier at jeg er treffsikker, da er jeg treffsikker. Jeg er faktisk en av de mest treffsikre personene i Norge. Så når jeg sier høyre kryss, da blir det. Åh, han er med. Ja, det var ganske nærme høyre kryss der, altså. Jeg vet ikke om det var der han meldte, men jeg tror det. Så hvor skal vi starte nå? Han driver og varmer opp litt. Skal jeg prøve høyre kryss da? Se om jeg får det til. Ja, høyre kryss. Ok, nå skal jeg late som jeg snakker høyt. Sånn at han tror det. For nå skal jeg treffe i venstre kryss. Håper ikke han hørte det. Det blir høyre. Ja, det var kjempeskåring. Da er det 1-0 til Johnny Boy. Det kan ikke være noe dårligere. Skal jeg prøve... Nei, vi prøver andre siden. Venstre kryss. Nei! Ja! Nå skal jeg egentlig bare ta det som det kommer. Kommentere i kommentarfeltet hvor jeg skal treffe. Pling! Og det ble midten, ja. Ja, det ble det. Ah!
Ja, han er god på å finte meg ut, altså. Jeg blir litt lurt hver gang, så jeg klarer ikke helt å finne ut av hva han tenker. Jeg prøver oppe til høyre en gang til. Ja, høyre kryss. Nei, den gikk ikke! Grunnen til at jeg sto så stille der var fordi jeg var sikker på at den skulle gå ut. For jeg føler sånn på kroppen min, skjønner du? Nå blir det høyre, Chris. Jeg skal vise ham hvem som er sjefen der. Det er mitt, Chris. Johnny Boy legger press på meg, altså. Hvor skal jeg skyte nå, da? Det er bomma oppe til venstre i sted. Prøve oppe til venstre en gang til. Ja, gjør det. Nei! Nei. Nå har jeg sjansen til å ødelegge alt. Men jeg merker jo det at han begynner å bli nervøs, for han ser jo hvor god jeg er i fotball egentlig. Så jeg må bruke det der mindgame, kall meg Conor McGregor. Takk, kom. Ja. Da avslutter vi med høyre kryss igjen. Jeg ble satt ut av at den traff stanga. Det var veldig fin Rabona fra Johnnyboy, men nå må jeg treffe for å få uavgjort. Kjør litt safe, nede til venstre. Ja. Nei, nei! Det er det verste. Nå er det første målet vinner, så nå må jeg ha kraften deres. Skriv ding, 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 fotballtid. Kommentarfeltet så har jeg det med en gang. Ja. Ja, det. Jeg skal ikke være feig. Jeg smeller den opp i venstre kryss. Nei! Uff, for meg. Jeg gruer meg. Psykisk og ut. Midt i! Ja, Johnny Boy, er du klar for en løpetest? Jeg er klar. Dribler-challenge med ball. Oh yes. Rekorden er 18 sekunder. 18 sekunder, ja? Ja. Det svakeste er rundt 30. Ja, ikke. Så noe mellom der, bør du klare? Ja. Ja. Du klarer det veldig, ja. Jeg skal slå rekorden. Klar, ferdig, kjør! Det var overtenning. Ja, tilbake på fennet der. Ofte, nå skal du helt rundt straffeverket. Ja, ja, der ja. Kjør på, kjør på. Du er innenfor tida nå, tror jeg. Og så er det helt opp til 16-meteren. Halvpark og greier. Så ofte. Ja, det var... Det var ikke så verst. Hva tror du tida ble? Det må ha vært 14-15 telt inni meg. Ja, jeg er ikke så langt unna. Du har noen spesialiteter, har du ikke det? Jo, med tanke på bakgrunnen min som kampsportutøver, så er jo sånn fine spark. Ingen gjør det så bra som meg. Nei, litt sånn volley og slenge seg litt. Ja, det er min spesialitet. Det var jo nesten som Zlatan her. Det var det. Det er det de kaller meg. Ja. Johnny Boy. Johnny Boy. Zlatan. Ja. Men bra innsats i dag. Tusen takk. Kan Johnny Boy spille fotball? Ja. Ja. Bedre enn de fleste. Jeg vil si det. Hvor skal de finne deg? Du er på YouTube selvfølgelig. Ja. Er du på Instagram? Johnny Boy på YouTube. Fake Johnny Boy på Instagram. Ja. Real Johnny Boy på Snap. Ja. TikTok da, har du kommet deg over der? Det heter Real Johnny Bok.
Ok. Link i beskrivelsen. Ja. Yes. Ja, men det bra innsats. Tusen takk. Takk for at du var med. Bare hyggelig, var veldig hyggelig. Ha det. Ja, da fikk vi endelig testet Johnny Boy i fotballskills. Og hvis du likte den her, så liker du kanskje den videoen, eller den videoen. Abonner på Johnny Boy og på min kanal, og så ses vi neste video. Ha det bra!